Hei og hjertelig velkommen til en ny video. I dag skal vi ha enda en duell. Mest fordi at Andrea vinner alt til nå, og jeg har lyst til å få litt selvtillit og kanskje vinne. Så da har vi valgt en duell vi vet at du vinner. Jeg er på hjemmebane igjen. Vi trodde jeg skulle vinne drive-in og ringe. Men den er vi helt sikre på, fordi det vi skal gjøre nå er å ha en dialekt-challenge. Yes. Det funker sånn at jeg forteller først en setning til Andrea, og to dialekter hun skal si den på så godt som mulig. Så gjør Andrea det samme tilbake, og vi har lagd tre setninger hver. Ja. Så... Åh, jeg er så dårlig. Vi kommer ikke til å vite hvem som vinner etter videoen, for det skal... Dere bestemmer i kommentarfeltet, dere skal stemme på den som dere synes klarte seg best. Ja, for jeg vet jo ikke hva som er riktig og galt. Nei. Og det er teit hvis vi skal dømme det selv. Ja. Så det skal dere få bestemme. Ja. Ja. Er du klar? Første setning. Setning nummer 1. Skal jeg lese det på bokmål da? Ja. Nei, nå hadde det vært godt med en iskald Pepsi Max og litt pomfri. Ok. Du skal si det på... Hvis du skal være fra Stavanger først, og så skal du være fra Tromsø. Nei, nå hadde det vært godt med en iskald Pepsi Max og litt pomfri. Stavanger. Fy faen! Nei, jo, hadde det vært godt med litt iskall, Pepsi Max og pommes frites. Ja, ok. Jeg vet ikke, det var Stavanger. Ok, og så Tromsø. Nei, nå hadde det vært godt med noe iskall, Pepsi Max og litt pommes frites. Ja, det var ikke så dum. Den skal du få. Takk. Men jeg føler at jeg har bare lagt en dialekt og setning. Hæ? Hvis jeg skal ta Nina. Ja. Jeg må komme på stedet hvor de har dialekt. Ja, du må komme på stedet hvor de har dialekt. Ja, men sånne små steder! Små steder? Jeg har tatt store byer. I dag har jeg på meg favoritt-t-skjorten min med prinsesse på. Det skal du si på Sogne-dialekt og Toten. Sogne? Ja. Ja. Okay, jeg vet ikke om det heter Sogne-dialekt, men sånn de snakker. Ja, Sogne. Ok, kan jeg lese setningen, eller kan jeg ha den lese sånn? Nei. I dag har jeg på meg favoritt-t-skjorten min med prinsesse på. I dag har jeg på meg favoritt-t-skjorten min med prinsesse på. Jeg vet ikke om det er riktig. Nei, jeg tror ikke det var helt på, men... Også Toten. Toten. Ok, Toten. I dag har jeg tett på meg favoritt-t-skjorten min med favoritt-prinsesse. Hva tror du? Er ikke det Toten? Ikke det var så galt. Du lager denne stemme. Ja, men jeg må begynne i en karakter. Jeg var sånn da du snikker i Andersen. Ja. Jeg tar det. Ok, nummer 2. Hvor langt er det fra Bergen til Tyrkia? Ja. Da skal du begynne i Bergen. Hvor langt er det fra Bergen til Tyrkia? Ja. Jeg klarer ikke skarre det er. Det var en glad bergense. Med litt talefeil. Ja. Hvor langt er det fra Bergen til Tyrkia? Ja. Men jeg har ikke sjans. Nei, men du er inne på det. Og så Kristiansand. Nei, for faen. Jo. Det er ikke mulig. Det jeg gleder meg til. Kan du si noe? Hæ? Snakk. Jeg snakker jo hele tiden. Men jeg har jo ikke Kristiansands dialekt. Nei, men du er litt sånn samme. Ja. Hvordan sier man hvor? Bare tenk Sabeltan eller Janne Formo eller... Hvor? Sier de hvor? Jo, jeg tror det. Jo, eller å langt. Sørlandet. Hvis ikke bor de sier, å langt er det. Å langt er det. Må hjelpe deg nå. Å langt er det fra Bergen. Nå er det Bergen, ja. Å langt er det fra... Ja, du får sånn der... Du får sånn dansk kartafel. Åh, svetter han. Å langt er det fra... Fra... Hvorfor gjør du sånn? Hvorfor gjør du sånn? Og langt er det... Og langt er det fra Bergen. Sørlandsk er så ordentlig. Og langt er det... Da ser vi sånn på den diagnosen hver gang vi skal finne. Og langt er det... Og langt... Og langt er det... Og langt... Og langt er det fra Bergen til Tyrkia. Det var jo nordlending på å sitte til Tyrkia. Ja, ok, men det var ditt. Så fantastisk, det er så vanskelig.
visste du ikke kom til å like den. Ok, du skal si, jeg er på Egon og spiser middag med gode venner og familie, på Alta-dialekt. Alta? Og Vennesla. Oi. Der var jeg snill. Oi. Nei, Vennesla er ikke lett. Det er Sørlandet. Jeg skal si at jeg er på Egon og spiser... middag med gode venner og familie. Alta? Jeg finner ikke Finn Håge. Du finner sånn rolle. Ja, jeg må være Finn Håge. Finn Håge Krog. Ja. Ok. Jeg er på Egon og spiser middag med, familie, med gode venner og familie. Jeg sitter nå her på... Kan jeg legge til som ekstra? Nei. Ok. Ok. Jeg er på Egon og spiser god middag med venner og familie. Nei, middag med gode venner og familie. Med gode venner og familie. Ja. Ja. Men det her er ikke noe gøy, men det er for mye flinkere meg. Og så Vennesla. Vennesla, jeg håper. Nei, jeg kan ikke legge til ting. Nei, du vil gjerne si at jeg sier det. Ja, fordi man gjør jo det vanligvis. Når man er fra Nord eller Venn, eller noe. Nei, det vet jeg ikke. Ok. Jeg er det, så du har det. Jeg er på Egon og spiser middag med noen venner og familie. Jeg er på... Nei, faen, det er vanskelig. Vennesla. Og generelt Vennesla. Jeg er på Egon og spiser middag med gode venner og familie. Ja. Det var litt grimst da. Jeg trodde det var bedre enn din Kristiansand. Ja, det var det. Min Kristiansand er krise. Ja. Det er det verste jeg har gjort. Ok, siste denne dagen. Kristiansand Vipers er så mye bedre enn Larvik håndball. Og da skal du... Jeg har Toten, faktisk. Har du? Ja. Helvete snakker om Toten. Toten og... Det er jo sånn snikker. Jeg heter først snikker, jeg ikke. Jeg heter... Nei. Hva er ikke det du sa? Jeg heter... Hva skulle jeg si? Kristiansand Vipers er så mye bedre enn Larvik håndball. Kristiansand Vipers? Hvordan snakker man på Toten? Det er jo snikker Andersen. Kristiansand Vipers? Kristiansand... Hvordan i helvete snakker man på Toten? Vaselina Bilopøgger, så ikke det var... Jo, men det er ikke så mye... Pizza Grengjøs, det er det ikke sånn. Jo. Kristiansand Vipers er jo mye bedre enn Larvik håndballklubb. Klubb. De sier klubb. Klubb. Jeg vet ikke hva de sier på. Klubb. Du ler jo! Altså, jeg tenker jo at hvis dere kommer fra Toten, så må dere rette på oss hvis dere kommer fra Trondheim. Det blir mye retting! Ja, men bare kjeft oss med hvis det er dårlig, og det er vi. Jeg sjekker ikke kommentarfeltet på denne YouTube. Jeg kan sjekke det. Og så skal du avslutte med Trondheim. Kristiansand Vipers er så mye bedre enn Larvik håndballklubb. Ja, det var ganske godt, tror jeg. Ja. Ok. Dialekter? Jeg kan ikke, jeg er fra Østlandet, vi kan ikke andre dialekter. Nei, det kan ikke det. Ok, mine fem fine hunder er det flotteste jeg eier. Mine fem flotte hunder er det flotteste. Mine fem fine hunder er det flotteste jeg eier. Mine fem fine hunder er det flotteste jeg eier. Du starter med Haugesund. Du visste at jeg var dårlig på deg. Yes! Ja, men da er jeg dårlig på deg. Ok. Ellinor Vamp. Det funker ikke. Ellinor. Ok, jeg må bare være Ellinor. Ja. Jeg får kunne hatt fem hunder. Ja. Ok, altså hva er det fineste og så flotteste? Mine fem fine hunder er det flotteste jeg er. Mine fem hunder er det... Jeg tror du sier hund. Hund. Ja. Men du snakker rart. Ja, jeg lenger det på Haugesund. Nei, jeg vet ikke. Jeg må bare prøve. Jeg slår jo det uansett. Ja, det er sant. Håper jeg. Mine var det flotte først, altså. Mine fem fine, jeg vet. Det er så stress å tenke... Jeg vet. Mine fem fine hunder er det flotteste jeg er. Mine fem flotte hunder. Mine fem fine hunder. Mine fem hunder. Jeg klarer ikke å si setning. Jeg tror det er hun. Jeg må lese det. Det er jo sånn. Mine fem fine hunder er det flotteste jeg eier. Det er jo så lett å huske. Men så er det denne Haugesund som får meg til å glemme. Haugesund. Jeg er elendig på Haugesund. Mine fem fine hunder er det flotteste jeg eier. Men det er jo dritdårlig. Det er sånn trømme jeg eier. Og jeg kan ikke dialekt engang. Nei. Ok, men det var det mitt. Ja, og så siste er Larvik. Larvik. De snakker ikke kjennelig Larvik. Det er bare Andrea. Nei, for jeg snakker hun, du må snakke som Marte. Ja, Marte.
Ja, men ikke hui. Hui? Ingen sier hui. Da sover vi dårlig. Ja, sover. Sover og hui. Men det var ikke det jeg skulle si. Nei, du skal si mine fem fine hunder er det flotteste jeg eier. Mine fem fine hunder er det flotteste jeg eier. Det blir jo bare vanlig basic østlandsk. Men det ser jo særlig mye på den. Ja, for det var veldig basic. Jeg ble hatt noe hue eller... Noe hue, sover vi. Båt. Høkjæring. Bil. Nei. Romsløy. Jeg vet nesten ikke hvordan søkker det er fikselig. Nei, for la det gikk det litt sånn... Mellom to stoler. Det er en mix av alt østlands. Og Østfold. Jeg er østlandet. Ja. Det var det. Jeg trodde jeg skulle kruse gjennom og være flink på alt, men det var jeg ikke. Jeg var like dårlig som deg på Haugesund som du var på Kristiansand. Ja. Nei, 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 det var det faktisk ikke. Min Kristiansand er det verste. Men jeg synes sørlandsk er en grusen vanskelig del. Så, da er det opp til dere å bestemme hvem som skal overta hatten. Ja. Andrea sitter med den nå og vinner to på rad. Jeg regner jo med at den ender opp hos deg. Hvis ikke så... Jeg vil også ha hatt. Du har sittet med den. Du har gått. Nei, jeg har gått, for det er litt som jeg bare ikke vet om. Nå har du gått med den hatten i to uker, så nå vil jeg overta den. Ja, sånn er det kul. Ja. Ok, stem. Here. Stem. Abonner. Gi tommel opp. Eller ned. Slutt. Ha det. Ha det.